Ja, da tror jeg vi setter i gang med dette spennende seminaret som vi skal ha i dag. Velkommen alle sammen. Og i dag så skal vi snakke om Equinors utenlandssatsing. Så i dag er fokus der ute og ikke her hjemme, selv om vi kunne sagt mye om det også. Og vi har et spennende panel sammen med oss i dag. Mitt navn er Caroline Andaur. Jeg er generalsekretær i WWF, Verdens naturfond. Og jeg ønsker velkommen til dette seminaret på vegne av oss, som arrangerer sammen med Greenpeace. Først skal jeg si litt om hvorfor vi i WWF og Greenpeace er nettopp opptatt av Equinor og hva de gjør i utlandet. Og det er jo ikke bare vi her i Norge som er opptatt av det. Vi ser aktivister egentlig over hele verden sette søkelyset mer og mer på Equinor. Og det er jo ingen hemmelighet heller at vi i WWF og Greenpeace, vi har en lang historie, nesten en tradisjon med å utfordre Equinor og oppfordre selskapet til å ta bedre avgjørelser. Vi har drevet mange kampanjer opp gjennom årene. Den mest kjente er kanskje Kjæresand-kampanjen med å få de ut av Kjæresand-produksjon i Kanada. Vi har også jobbet med opp mot Equinor for å få selskapets rapportering på klima, at det skal bli bedre, og ikke minst at den skal implementere bedre tiltak på natur i prosjektene deres. Og så er det jo sånn at Equinor er et ganske spesielt selskap. Det er Norges største selskap, og deres majoritetseier er den norske stat med 67%. Det betyr jo også at alt det Equinor driver med, både i Norge, men ikke minst utlandet, det påvirker Norges omdømme. Og som jeg sa, så har det de siste årene så har vi sett en økt motstand blant mange internasjonale miljøorganisasjoner, men også lokalsamfunn som rundt om i verden protesterer mot Equinors internasjonale prosjekter. Du har for eksempel Rosebank i Storbritannia, Bay du Nord i Kanada, Bacalhau, prosjektene i Brasil, utvinning av skifergass i Vaca Muerta og oljedrilling i nye områder i Mar del Plata i Argentina, for å nevne noe. Og her i Norge så har den norske miljøbevegelsen mobilisert i lang tid mot Equinors kontroversielle prosjekter. Det mest konkrete og siste er kanskje Wisting, som har verdens nordligste oljefelt, der investeringsbeslutningen har nå blitt forsinket eller blitt utsatt til 2026. Og en av grunnene til at vi fortsetter å utfordre Equinor er jo ikke fordi de er versting i olje- og gassindustrien. Tvert imot har Equinor i flere tilfeller vist at de er villige til å lytte og gjøre endringer etter innspill fra både sivilsamfunn og eiere. Men fordi Equinor er majoritetseid av den norske befolkningen gjennom den norske stat, så ser de jo med på som vår oppgave å utfordre Equinor til å operere på en måte som ikke skader naturen og klimaet. Og derfor fortsetter vi i WWF og Greenpeace, både for å prøve å påvirke, og ikke minst som aksjonær, fordi vi eier en aksje i Equinor, som gjør at vi kan stille hvert år på generalforsamlingen og fremme forslag. Og så er det jo sånn at Equinor har jo ikke alltid hett Equinor. Det var en gang det het Statoil, og når det da la om til eller bytta navn til Equinor i 2019, så var jo den store snakkisen, for å si det sånn, at det skulle bli et bredt energiselskap. Porteføljen skulle ikke bare lenger være olje og gass, men også fornybar energi. Og det var jo ingen tvil om at flere stod på talestolen og sa at nå skulle Equinor bli det ledende energiselskapet med en større og større andel i fornybart. Rett og slett bli en ledende aktør i det grønne skiftet. Så i dag så skal vi gå litt inn på om selskapet er kommet noe lenger i sin omstilling, men ikke minst så skal vi fokusere på om selskapet opererer i tråd med Parisavtalens mål, og hvordan utenlandssatsingen er, hvordan den ser ut, og om den er økonomisk lønnsom for Norge. Det er noe av det vi skal få svaret på i dag. Jeg skal også moderere denne samtalen. Når jeg er moderator, så tar jeg litt av min tradisjonelle utfordrer WWF-hatt, for her skal alle i panelet kunne få kritiske spørsmål. Men aller først har jeg gleden av å ønske opp Martin Normann. Han har en veldig fancy titel. Investment Engagement Lead i ACR, som er Australasian Center for Corporate Responsibility, og har langt fartstid, og fra Greenpeace her i Norge, som mange kjenner fra, kanskje også fra Kjæresand-kampanjen. Du skal snakke om rapporten dere lanserte i vår,
som Equinor's challenge, Which Way to Paris? Og da skal vi høre litt av hovedfunnene før vi setter i gang med en panelsamtale. Vær så god, Martin. Tusen takk, og hyggelig at så mange kunne finne veien hit så tidlig på morgenen. Som Caroline sa, jeg har jobbet i Greenpeace tidligere, og jeg begynte å engasjere meg i Equinor da de kjøpte seg inn i Tjæresand i 2007. Og en av de tingene som vi så på da var jo, vi begynte allerede da å stille oss spørsmålet, hva gjør Equinor i utlandet? Det ikke så lett å alltid få tak i relevant informasjon. Det koster penger å kjøpe analyser. Så det har liksom ligget der og flytet i lang tid. Men så for 3 år siden, da begynte jeg å jobbe for ACCR. Og ACCR en filantropisk finansiert organisasjon som jobber med analyser. Og med både tilrettelegging og hjelper finansinstitusjoner å bruke de verktøyene de har som aksjonærer. Det vil si at vi kan bidra, vi kjøper aksjer i de selskapene vi ønsker å påvirke, så vi har også en aksje i Equinor. men vi har også jobber internasjonalt i flere sektorer. Så vi jobber både i gruvevirksomhet og i stålindustri og i kraftindustri rundt omkring i verden. Vårt analyseteam har en ganske bred bakgrunn. Deler av den kommer fra oljeindustrien. Deler av den kommer fra finansindustrien med lang fartstid. I tillegg så har vi en klimaforsker på teamet vårt som sørger for at vi hele tiden klarer å operere i det spennet mellom finans og klima. De tingene henger veldig nøye sammen. Dessverre ofte delvis ignorert av mange av de store selskapene i oljeindustrien, sånn som vi ser det. Så for et års tid siden så fikk jeg muligheten til å bruke en del av teamets ressurser på Equinor i utlandet. Som jeg nevnte, det har vært diskutert, det har vært oppe mange ganger, hva de driver med. Skandalen med skiferolje i USA var jo den som de fleste kjenner til. Men det noen som har sett på helheten? Det har vært finansinstitusjoner og analytikere som innimellom har nevnt det, og det har liksom vært oppe, men hvor dette sammenstilt? Så teamet vårt, de satt seg ned, gjorde en grundig analyse, brukte det de fant av tilgjengelig informasjon, både på Equinor sine sider selvfølgelig, men også Rystads databaser, for å se på hva har Equinor gjort i utlandet, hva resultatet. Det selvfølgelig litt deprimerende å tenke på at de har brukt ca. 100 milliarder dollar i utlandet, og resultatet per ca. nyttår i år var minus 4 milliarder. Så totalt så har det vært et tapsprosjekt, rent finansielt. Vi gjorde også en analyse, se fremover. Hva har de i porteføljen? Hva det som ligger i pipeline for selskapet? Og det vi fant da var at over 60% av prosjektene som de har i pipeline, de dyre, langt over snittet dyrt. Og selvfølgelig ingen av de i tråd med noe som helst som ligner på Parisavtalen. Og det kan også si, vi så også på deler av den norske porteføljen i forhold til klima, og det nye olje- og gassprosjekter ikke i tråd med Parisavtalens intensjoner. Så det ligger der overalt, men i utenlandssatsingen så har de heller ikke noe spesielt godt resultat å vise til. Så vi mener jo at hvis Equinor som selskap, hvis de virkelig tar klima på alvor, som de sier de gjør, og som den største eieren har pålagt dem å gjøre, eller forventningene fra staten i forhold til hva de forventer at Equinor skal gjøre, som de la frem på generalforsamlingen ikke i år, men i fjor, i sitt skriftlige versjon,
Så mener vi at det første åpenbare skrittet å ikke bruke mer ressurser på satsing på olje og gass i utlandet. Rapporten ligger litt rundt her, så jeg håper noen tar med seg. Den ganske detaljert og har mange, mange gode analyser. Det skal også sies at vi det ikke sånn at vi mener heller ikke at man ikke skal, altså noen prosjekter det risiko forbundet med å bygge nye prosjekter. Men vi tror at og det vil også være med fornybare prosjekter, så det ikke sånn at vi mener at Equinor skal holde seg hjemme bare. De har muligheter for fornybare prosjekter i utlandet. Vi vet de gjør en del utspill i Asia på vind og offshore vind og en del andre ting som kan være lønnsomt med. Så det ikke sånn at de aldri skal drive utlandet. Men nye olje- og gassprosjekter i utlandet, det mener vi feil strategi. Jeg vet ikke om jeg skal si så mye mer enn det, for jeg ser frem til samtalen vi skal ha nå fremover. Tusen takk for det, Martin. En liten applaus. Du kan bare bli stående, og den finner dere her ved når dere går ut, så ligger den rapporten som dere kan lese litt nærmere. Men da har jeg gleden av å ønske opp resten av panelet opp på scenen. Så da får vi opp Arild Skedsmo, som senior analytiker for ansvarlige investeringer i KLP, bærekraftsdirektør i Equinor, Hilde Rød og Atle Forfang Rostad, som oljearbeider, men ikke minst tillitsvalgt i Fellesforbundet. Dere får velge om dere vil holde mikrofonen eller stå med stativ. Det kan dere se på. Det skal i alle fall være en mikrofon til alle. Da holder vi mikrofonen. Nei, nei. Da kan du, hvis du bare tar den ut, så kan vi ta bak de inn. Men jeg begynner med deg, Hilde. Du representerer jo Equinor i dag, og det jo veldig mange som mener mye om Equinor. Men utlandssatsingen, når du hører hva Martin og ACR har sett på og funnet ut, hva tenker du først og fremst? Nå skal jeg først og fremst finne ut om mikrofonen fungerer. Det gjør den, ja. Yeah. Yes, lydmannen fornøyd. Jeg tenker først og fremst at det positivt og naturlig at det mye oppmerksomhet rundt Equinor, som et stort selskap i Norge og med mange ambisjoner for energiomstilling. Så vi har hatt mange gode dialoger med flere av deltakerne her tidligere, og også med WWF. Så nevnte du, Caroline, dette med navneskifte og ønske Equinor her om å bli et bredt energiselskap. Og jeg har egentlig lyst til å starte der. Fordi vi jobber med omstilling. For oss så betyr det at vi må ha flere tanker i hodet samtidig. Vi skal kutte utslipp mest mulig. Vi skal omstille oss. Vi må drive lønnsomt. Og vi skal sørge for sikker energiforsyning til samfunnet. Det tre ambisjoner som ikke alltid går i samme retning, men det en konstant balanseringsøvelse. Og vi vet jo at i dag så fremdeles 80% av verdens energimiks fossilt. Det bygges ut fornybar kraft i veldig stort tempo, men det tar bare unna veksten i energibehov hvert år. Det må vi fortsette med. Vi må bygge ut masse fornybart, men vi mener jo at vi kan ikke begynne å skru av olje og gass før man har alternativer på plass. Derfor det viktig hvordan man utvinner olje og gass. Vi har i Equinor veldig god historikk når det gjelder å utvinne olje og gass med lavest mulig utslipp. Det har vi gjort i Norge i veldig, veldig mange år. Og det tar vi med oss når vi også gjør investeringer og produserer i andre land. Så det sånn at porteføljen vår har endret seg ganske kraftig de siste årene. Martin nevnte utenlandssatsingene. Vi har redusert fra 30 til cirka 10 land der vi til stede. Når vi til stede i USA, Storbritannia, Brasil og så videre, vil dere også se at de fleste av de landene så har vi en ganske bred energiportefølje. Fornybar satsingen vår, investeringer på 30 milliarder kroner i fjor, var jo først og fremst utenfor Norges grenser. Dessverre kan man kanskje si.
Sånn at for oss så handler dette om at vi ønsker å være et bredt energiselskap I Norge, men også utenfor Norge. Vi kommer til å fortsette å investere I olje og gass, men å redusere utslippene, og så skal vi gradvis omstille oss, så vi må investere mer I fornybart og mer I CCS. Så kjenner vi nok ikke helt igjen alle disse tallene fra Martins analyse. Det basert på en masse prosjekter som ligger der som muligheter, ubodde prosjekter som ikke vedtatt. Og vi ser jo også at for eksempel tallene fra USA og så videre kuttet I 2019. De siste årene har utenlandsporteføljen vår levert 11 milliarder kroner etter skatt per kvartal. Så at vi ser jo også at robustheten I den porteføljen har blitt veldig god. Så lønnsomhet, lavest mulig CO2-utslipp og lav break-even, det det vi ser på, enten vi investerer I Norge eller I utlandet. Takk, Hilde. Vi skal ikke gå rett I debatten. Vi skal høre litt fra alle først. Arild, KLP, en av de største ikke-statlige aksjonærene I Equinor. Det jo derfor du her. Det Hilde sier, på tross av det, så har dere sendt et bekymringsbrev sammen med andre aksjonærer til den norske stat om mangler I Equinor sin omstillingsplan. Kan du si litt om hvorfor engasjerer KLP seg I Equinor? Takk for det. Vi har vel to perspektiver på dette. For det første, vi en relativt stor aksjonær I Equinor, og vi ønsker en anstendig avkastning på investeringene våre. For det andre så vi en stor, bredt diversifisert investor, som ønsker en anstendig avkastning på investeringene våre I det finansielle markedet som bredt. Til det første, Equinor har åpenbart en veldig sterk og god posisjon på norsk sokkel, har skapt mye verdier og store inntekter til KLP, staten og mange andre. Utenlandssatsingen blandet erfaring, som Martin om. Vi har ikke noe posisjon på at Equinor skal være hjemme eller ute, men vi veldig klare på at vi ikke ønsker at pengene våre rotes bort på risikofylte olje- og gassprosjekter. På det andre punktet, det globale markedet, så det sånn at hvis den globale oppvarmingen stiger forbi 1,5 grad og så videre, så vil det ha en negativ konsekvens for den globale økonomien og dermed også for finansmarkedene, og det slår tilbake på hele vår portefølje. Så vi må tenke på ikke bare hva konsekvensene på Equinor som selskap, men hva konsekvensene for KLPs portefølje som helhet. Og fra det perspektivet så veldig klart at vi må redusere olje- og gassproduksjonen over tid. Og vi synes det fornuftig, både fra et finansielt og fra et ressursøkonomisk synspunkt, å drive olje- og gassutvinning der det allerede investert I infrastruktur, der rørleggingene ligger, der plattformene står. Og så sier vi at vi har ikke noe tro på at det rom, eller ikke bare vi, alle som mener noe om dette, mener at vi kan ikke åpne nye felt, vi kan ikke utvikle store nye felt på langsiktig tidshorisont, bygge ny infrastruktur med tanke på å produsere olje og gass til langt forbi midten av dette århundret. Takk, Arild. Da skal vi over litt til deg, Atle. Det jo veldig mange som mener mye om oljebransjen, som aldri har vært I nærheten av oljebransjen, kanskje. Selv har jeg hatt en far som har jobbet I Nordsjøen, sett dette på nært hold, men du representerer jo da og tillitsvalgt I Fellesforbundet som snakker jo litt mye om sikker jobber, hva skal en leve av fremover og sånn. Så det når du hører, når en snakker om Equinors utlandssatsing, hvordan snakker dere ansatte om det, og kanskje i Fellesforbundet også? Helt I det siste så har det ikke på en måte vært den debatten som ligger fremst på alles tunger. Den var større for en tid tilbake, den var særlig stor, for eksempel da sist rundt 2020, Når DN begynte å rote ganske godt, gå etter sømmene I Equinor sin
sitt Nord-Amerika-eventyr. Men det har jo vært en kritikk mot dette her. Premisset på en måte helt fra starten tror jeg har mye av forklaringen til at det gikk, eller har gått så galt. For denne satsingen har jo ikke vært noe vakkert skue. Nå har man liksom blikket på det både finansielt og økologisk, kan man si. Men det er jo flere ting her. Det er jo disse tvilsomme prosjektene rent sånn miljømessig. Det er en kontaktflate og til dels en unnfallenhet overfor autoritære regimer som man egentlig ikke liker å se. Det er jo smittet over på, delvis på den norske utenrikstjenesten. Og man har da i den tiden hvor Equinor og ledelsen i selskapet ville opp i Champions League blant de internasjonale oljeselskapene, så måtte man gape, og gape veldig høyt, og gapte mye mer enn man makta å håndtere. Og det smittet til og med over på norsk sokkel. Så vi har fått kjenne konsekvensene av den hovedstrategien på norsk sokkel. I 2012 så sa daværende leder av Industrienergi, Leif Sande, at tempoet er for høyt. Og det gjaldt selvfølgelig både innlands, særlig, men også utlands. Du refererte til tallet 4 milliarder. Alternativkostnaden, altså hva man da ville ha fått på en normal avkastning hvis man hadde investert disse typer på børs på etterfondsindeksen, så er det en professor som har sagt at alternativkostnaden er på 1000 milliarder kroner. At det er det man har gitt avkall på. Nå er det jo sånn at det statsfinansielle i dette er på en måte ikke det. Norge er stilt på en sånn måte at det er på en måte ikke hovedspørsmålet. Det er ikke der hovedutfordringen vår ligger nå. Men det har også gått ut over samspillet mellom industrien, leverandørindustrien, og altså, oljeselskapets frigjøren fra sin eier har gått hardt ut over både eiers innsyn, eiers vilje og mulighet til å styre samspillet mellom naturressurser og industriutvikling. Og det har både oss og leverandørindustrien på land fått merke ganske kraftig. Den har ikke vært god. Sånn, ja. Her er det jo litt ulike perspektiver som vi skal prøve å dra sammen. Først til deg da, Martin. Hilde sa jo også at hun ikke kjenner seg helt igjen i dine tall, og dette handler jo om kanskje prospekter som kan skje, nødvendigvis ikke tatt investeringsbeslutning på. Har en tendens til å kan overfremstille hvor skadelig utenlandsprosjektene er? Både ja og nei. Jeg tror ikke det, for det er klart, det er åpenbart at Equinor har bedre tall enn det vi har. De sitter jo på fasiten. Så vi har forholdt oss til det beste vi fant der ute, og det er tallene fra Rystad. Vi har diskutert dette her med Equinor tidligere, eller diskutert rapporten, og de var jo tydelige da, så de kjenner ikke igjen tallene, men de gir oss ikke noen andre tall å forholde seg til, eller forholde oss til. I tillegg til at de er enige at Rystad presenterer en god database for tall. Men det er klart, det er Equinor som sitter på fasiten. Men en ting som er litt interessant i måten du snakker på, Hilde, det er det med lave utslipp. Fordi det er klart, i Norge så har Equinor lave utslipp. Jeg tror man begynte med CO2-avgift på 90-tallet, og man har vært veldig opptatt av å kutte utslipp. I utlandet så er min erfaring at det Equinor gjør er å forholde seg til lokale lover og regler, og ganske flinke til det, der hvor de er. Og så ser vi at det kuttes utslipp der hvor det er økonomisk lønnsomt. Altså, det er en energi, man kutter energi for å få lavere kostnader. Det er ikke kutt i CO2-utslipp i seg selv som er driveren. Jeg vet ikke om du har noe å si til det. Vær så god, Hilde. Ja, og det ble etterlyst tall, og da kan jeg jo si at faktisk, vi rapporterer jo faktisk CO2-utslipp og intensitet per felt. Stort sett alle steder vi er i verden, som de som ønsker å gå inn og faktasjekke litt på den internasjonale porteføljen, kan også gjøre det på nettsidene våre. Vi har veldig god CO2-intensitet, ikke bare i Norge, men også på de internasjonale prosjektene. Og det jeg opplever er at vi er veldig velkommen i mange andre land. For eksempel når vi drar til Brasil og opererer der, så er det utrolig stor appetitt på å lære av Equinor, særlig på det som går på CO2 og energieffektivisering.
Så vi har nå som første selskap installert en sånn combined cycle type teknologi på flere prosjektene i Brasil. Vi ser at andre selskaper kommer etter og tar i bruk den teknologien. Og det stedet hvor det ikke finnes en CO2-pris som man har i Norge, sånn at du har andre typer utfordringer med lønnsomheten. Så jeg tror går man utenfor Norges grenser, så tror jeg man raskt oppfatter at Equinor faktisk sett på som en helt klar leder på det som går med på lave produksjonsutslipp. Så det selvfølgelig sånn at det ulike løsninger som vil være aktuelle i ulike land. Og i Norge så elektrifisering som hovedgrepet. I andre land vil det være andre typer løsninger, men porteføljen vår internasjonalt har en CO2-intensitet som litt høyere enn den norske, men veldig mye lavere enn industrigjennomsnittet og det som vanlig. Og det vi opptatt av. Den nye porteføljen av prosjekter som skal settes i drift de neste årene har en gjennomsnittlig balansepris på $35 per fat, 6 kilo per fat CO2-intensitet. Og det mener vi en veldig robust og god olje- og gassportefølje som passer den tiden vi skal inn i. Men for å gå litt inn på den tiden vi skal inn i da, så det jo blitt sagt fra FNs generalsekretær, det internasjonale energibyrået har sagt å leting etter nye oljefelt, ny oljeinfrastruktur, ikke forenlig med å nå 1,5-gradsmålet. Og det vel kanskje det dere, Arild, spesielt har tatt tak i når dere har sett på energiomstillingsplanen som Equinor har. Kan du si litt om utlandsprosjektene i dette? Burde en da, du sa dere mente kanskje ikke så mye om utlandet og i Norge, men en må jo begrense letingen på et tidspunkt. Bør en stoppe og begrense letingen internasjonalt først? Altså, som jeg sa, det som vår inngang til det at der det etablert infrastruktur, der man, så må, skal vi utnytte de ressursene som investert, og både i penger og materiale, best mulig. Og så skal vi ikke åpne nye områder. Det ligger langt utenfor det som mulig å produsere og brenne innenfor rammen av en svært utvidet tolkning av Parisavtalen. Så det det vi vil unngå. Om det skjer, eller vi har samme holdning til det, om det Barentshavet Nord eller Kanada Øst, det ikke det avgjørende for oss. Der det mer prinsipielle. Det ikke der vi ønsker at våre penger skal gå. Vi tror ikke det eller vi vet at det ikke er forenlig med det vi tenker optimalt for vår brede markedsportefølje, fordi det slår inn på den globale økonomien og dermed alle våre investeringer. Vi tror ikke det gunstig som felt per felt heller. Atle, når dere snakker om dette i da både Fellesforbundet og sikkert i pauserommet når dere drikker kaffe, dette det med at en skal begrense olje og gass, at en ikke skal i gang med ny leting, du hører investorer da, de som eier aksjer, inkludert WWF, i Equinor, at når man stopper å lete, fordi det ikke forenlig med Parisavtalen, så går det jo da fort i dette handler om jobbsikkerhet, dette handler om at verden trenger olje og gass fremover. Hvor snakkes det om? Veldig lett spørsmål. Lykke til å svare på det her nå. Altså, jeg overrasker vel kanskje ingen hvis jeg sier at i kaffebaren på Statfjord B så det kanskje der sånne tanker har minst gjennomslag i Norge da. Altså, det sier seg vel kanskje selv. Men samtidig, altså, det jo... Altså, jeg tror kanskje det også gjelder hvis du tar andelen som på en måte ikke setter likhetstegn mellom utslipp fra menneskelig aktivitet og global oppvarming også, da, så kanskje det den andelen kanskje høyest også i det norske samfunnet. Men det begynner å komme en bevegelse, sant? Både i olje- og servicenæringen og ikke minst leverandørindustrien på land, som sier at ok, vi ser liksom sånn langsiktige trender, vi ser hvor dette bærer. Vi har lyst til å bli flinke på det grønne. Vi har lyst til å bli flinke på de tingene som gjør at man har jobb ikke bare ved neste oljeutbygging, neste PUD, men det som også kommer etterpå. Og det ser man tendenser til, og det er ganske nytt egentlig. Det har jeg ikke sett eller hørt noe i særlig grad for de aller siste årene. Og det tror jeg jo
litt sånn det jo, det jo skjebnebestemt på en måte. Og så jo spørsmålet da etterpå hvor, altså, hvor mye spiller man med eller mot, og hvor mye engasjerer en seg for at det, altså det, det nye, det, det grønne, altså det ikke fossile, og skal skje på de premissene som har skapt den suksesshistorien som det norske, altså den norske modellen tross alt har vært. I går så hadde vi en debatt med LO om Elon Musk kontra svensk LO. Det jo egentlig en kamp som har alt i seg. Og som det helt avgjørende at vi vinner. Og som sier også noe om hva som må være premisse for neste generasjons teknologi og industri. Altså. Og det ligger viktig. Men akkurat den debatten ønsker jeg å ta videre på kaffebaren på Stadfjord B andre steder. Det er godt å høre. Martin, litt om det med, vi var litt inn på det, og det med omdømme som nå snakker om, men skal jo i gang kanskje i områder det lite infrastruktur. Dette er noen land kan ha kanskje olje og gass, andre mer i startfasen på det. Når dere har gått igjennom som et mer internasjonalt selskap, da, hvordan snakker dere om Equinor i forhold til den biten, ikke som den mest, kanskje mest ansvarlige, som har en del protokoller på plass som andre selskaper ikke har? Altså, det kommer helt an på hvem du snakker med. Og det er, snakker man med folk som vil ha olje- og gassindustri der, så vil man jo få veldig mye positive tilbakemeldinger. Og så har du mange lokale som er motstandere som ser helt annerledes på det. Og det er klart, altså, omdømmemessig så er det jo ikke alle prosjekter som er like bra. Men det jeg tenker er viktig, da, for det handler jo ikke bare om å ha en effektiv oljeproduksjon. Det eneste som betyr noe nå, fra nå, eller egentlig fra langt tilbake, men det eneste som betyr noe er jo faktiske CO2-utslippskutt. Det handler ikke om effektivisering. Vi må kutte enorme mengder CO2. Og det er, vi forstår jo også det at det er ikke sånn at man skal skru av krana i dag. Det er et spørsmål om hvilken retning tar man videre. Som Arild sier, det å bruke allerede eksisterende infrastruktur og jobbe mot å kutte utslipp der, elektrifisering av sokkelen. Jeg husker da den debatten først startet, for da var det et premiss der at det skulle skje med ny fornybar energi. Den setningen forsvant et eller annet sted underveis, dessverre, som gjør det litt problematisk. Men det er klart, det er ikke nødvendigvis en dum idé i en verden hvor vi fremdeles trenger fossil energi, men hallo, det tar lang tid fra man finner noe til ting er i produksjon. Da snakker man langt inn på 30, 40 og kanskje langt ut på 40-tall også. Og er det en smart investering og retning å gå i dag? Det er høyst tvilsomt. Hilde, det som ligger litt i Martin, det han sier her, er jo om, det handler jo om når Equinor sier at dere har en energiomstillingsplan som i tråd med Parisavtalen. Og kan dere faktisk påstå det når dere har fortsatt ny satsing, spesielt til å tenke noe utgangspunkt i utenlandsprosjektene, der en kanskje ikke har samme muligheter på reguleringer, på effektivitet, som du var inne på, CO2-pris som en har i Norge. Kan dere fremdeles påstå at dere handler i tråd med Parisavtalen? Altså spørsmålet om åpning av nye olje- og gassfelt forstår jeg at det blir veldig mye diskusjon om, og det synes jeg man skal ha i hele verden. Fordi det er jo vanskelig å nå Parisavtalens mål når vi samtidig er så avhengige som vi er som samfunn av olje og gass. Så tror jeg det er viktig å vite, vi snakker mye om veldig umodne felt og mulige investeringer her. 80% av letevirksomheten vår, den er knyttet til eksisterende infrastruktur. Det er veldig mye på modne felt på norsk sokkel, sånn at man også har proporsjonene riktig her. Og vi mener jo at det å videreutvikle norsk sokkel og nettopp prøve å få til elektrifisering og så videre, det betyr noe. Og der er det absolutte CO2-kutt vi snakker om. Vi har satt oss et mål om at vi skal halvere utslippene våre fra 2015 til 2030. Det er vi veldig godt i gang med. Vi har fått til 30% så langt, og det er absolutte kutt. Og samtidig ser vi at vi har en veldig god CO2-intensitet, som også viser at vi faktisk produserer
mer effektivt med tanke på klimagassutslipp. Det å redusere sine egne utslipp, hvis alle gjorde det, så hadde man kommet et veldig langt stykke på vei mot Parisavtalen, og vi mener det er selve essensen i Parisavtalen. Men den handler jo om mer. Vi vet jo at det er store utslipp knyttet til bruk av produktene våre, og det er derfor vi også investerer i både fornybart, men også karbonfangst og lagring, og teknologier som kan bidra til å avkarbonisere den olje og gassen i fremtiden. Så olje og gass i 2050 vil ikke være det samme som olje og gass i dag. Men åpenbart så vil vi måtte produsere mye, mye mindre olje og gass i 2050 enn i dag for å kunne nå Parisavtalens mål. Men i alle scenarier, også netto null scenarier, så er det olje og gass i 2050. Jeg tror vi inne på et punkt som liksom ganske sentralt i vår kritikk av energiomstillingsplanen til Equinor, nemlig det som handler om utslippene av forbrenning av olje og gass. Og det er jo åpenbart at det er der de store utslippene ligger. Jo mer effektiv Equinor er, jo større andel av utslippene ligger i forbrenningen. Vi ønsker jo selvfølgelig at det skal være effektivt, men Parisavtalen, den handler ikke om de 5-10% av utslippene som er knyttet til produksjonen, men til de 90-95% som er knyttet til bruken av det. Og det kommer vi ikke utenom, og det må med i alle planer, i alle omstillingsplaner. Og jeg tror det er litt viktig for Equinor når de snakker. Du spør, kan dere si at dere opererer i tråd med Parisavtalen? Det er et spørsmål dere får ofte. Hvis jeg spør, så sier vi ja, men. Og så er det de to andre punktene også. Det er på en måte ærlig nok, men da er det egentlig nei til det første. Og når investorer spør, så også i kommentarene til eller svaret på forslaget som er lagt på generalforsamling for eksempel, så ser det ut som det svarer ja, og det skal være forsiktig med, fordi det er det en del investorer leser. Og så er det selvfølgelig problematisk at det er ikke noe hemmelighet at det er en investor som er 70 ganger større enn en KLP på dette, som også har den samme dobbelte retorikken rundt det, som sier tydelig at du skal følge målene i Parisavtalen. Men så kommer litt, eller neste avdeling sier men, og så skal du gjøre dette og dette. Jeg tror det er den men-delen vi må utfordre litt. Vi må være litt tydelige på hva dette handler om. Først og fremst handler det om bruk av fossile energikilder generelt, om det totalvolumet og om forbrenningsutslippene. Martin, det er vel det dette selve rapporten handler om, altså hva slags veivalg Equinor tar til Paris. Hva vil du være liksom ditt aller første råd da, eller krav til Equinor å gjøre nå? Jeg skal ikke stille krav, men for ikke, alle... dette var nytt. Ja, jeg vet, ny hatt. Men det er, altså for oss så virker det ganske åpenbart at den mest lavthengende frukten er nye olje- og gassprosjekter i utlandet. Det er feil bruk av ressurser, punktum. Men jeg vil også si at det er, altså vi jobber jo internasjonalt med mange store finansaktører, og veldig mange av de har aksjer i forskjellige porteføljer i Equinor. Og det som er et gjennomgangstema i disse samtalene er jo at er det et olje- og gasselskap som kanskje har muligheten til å omstille seg, og har rammevilkårene for det, så er det Equinor. Og jeg tror det er noe som er også viktig for den norske debatten å få inn. Altså det er en forventning om at vi... Altså vi har, ikke sant, det trepartssamarbeidet som vi har hatt i alle år, altså måten norsk oljeindustri er rigget på, gjør også at det er muligheter for å få til en omstilling. Men da kreves det at det gjøres tiltak som monner. Og jeg er jo helt enig med Aril at altså, utslipp scope 1 og 2 er selvfølgelig, det er ikke uvesentlig, men det er jo scope 3. Og
for et selskap som Equinor og andre. Altså noens scope 3 jo andres scope 1 eller 2. Så plutselig så ser verden veldig annerledes ut, og da ikke de, eller ser ikke vi da at de investeringene som, eller planene om å investere, eller den utenfor Norge-strategien, den gir ikke noe særlig mening. Hilde, meg i WWF hadde, vi har jo hatt et webinar før, meg og deg, der jeg la frem WWF sin rapport også, om at vi jo helt enige om at omstillingsplanen ikke i tråd med Parisavtalen for å begrense 1,5 grad. Og det jo kanskje litt sånn som Arild sier, at det noen ja, men og så videre. Hadde det vært, du enig at dere kanskje burde vært ærligere da, i kommunikasjonen på å si ikke begynne å si ja, men, eller bare si sånn ser det ut fra vårt sted? Jeg veldig enig at vi bør være veldig ærlige og åpne, og mener at vi det. Og for oss så spørsmålet om Parisavtale, hva rollen til olje- og gassselskaper, hva rollen til Equinor, ikke nødvendigvis noe som du kan så lett koke ned til et helt sånn svart-hvitt ja, nei. Så det derfor vi sier ja, vi absolutt vi har absolutt en plan for å redusere egne utslipp med 50%. Det mener vi helt klart i tråd med Parisavtalen. Vi stresstester porteføljen vår og viser i årsrapporter at den forenlig med 1,5 graders scenarier. Og vi investerer også masse i fornybart. Og hvis du sammenligner med andre norske selskaper, så tror jeg det veldig få som investerer like mye i fornybart som vi faktisk gjør. 20% av bruttoinvesteringene i fjor gikk til fornybare prosjekter. Vi har nylig åpnet verdens største havvindpark, Dogger Bank, i Storbritannia, og vi har planer om å gjøre mye mer der. Men det vi også veldig ærlige om at dette tar tid. Omstillingen tar tid, og det kommer også til å ta tid før du for eksempel ser at vår nettokarbonintensitet, som en av de tingene vi måler og rapporterer på for å vise nettopp hvordan vi omstiller oss, som også omfatter disse utslippene ved kundens bruk av produktet. Den kommer til å gå nedover, og en av de tingene vi ønsker å bli fulgt på, men det tar litt tid fra investering til du faktisk ser økning i fornybar energi. De som følger oss til, tror jeg også nå legger merke til at vi blir ofte kritisert av deg, Karoline, og andre for den lave andelen fornybar energi vi produserer, og den fremdeles lav, men den vokser veldig raskt. Så bare følg med videre. Ja. Så jo kanskje en del av kritikken at det jo fint hvis fornybar energi vokser, men hvis olje og gass vokser samtidig, så blir jo andelen fornybar i Equinor ikke nødvendigvis så stor da. For det vel kanskje det går på, at en fortsetter jo på olje og gass ikke skalere ned det. Man kan jo ikke skalere ned olje og gass for samfunnet før du har alternativene i tilstrekkelig grad, så jeg tenker det å bygge ut fornybart, det kan i veldig stor grad, det jo nettopp det som kan gjøre det mulig å bli mindre avhengig av olje og gass, både for Equinor, men ikke minst for samfunnet, som tross alt det viktigste her. Atle, når vi hører, vi snakker om det, karbonintensitet, karboneffektivitet, faktiske utslipp og så videre, det jo kanskje ikke alltid like lett å forholde til seg de ulike diskusjonene på dette. Hvis du hadde fått møte da, satt opp i styrerommet eller toppledelsen i Equinor og sagt at fra vårt sted, mitt ståsted, så ville jeg anbefalt Equinor å gjøre dette fremover nå. Hva hadde det vært? Eller aller helst minister med flertall. Minister. Ja. Akkurat nå så tror jeg, hvis du bare skal velge ett spørsmål akkurat nå, så tror jeg ville satt noen rammer for premissene for elektrifiseringen av norsk sokkel. Sant? For det tveget sverd. Man har bestemt seg for å gjøre det. Det kommer til å skje. Alt tyder på det. Prosessen er i gang. Og så er det to måter å gjøre det på. Det ene er å hente massive mengder fornybar kraft fra land, som i direkte konkurranse med utslippskutt, altså elektrifisering, og ny grønn industri på land, til skade for samfunnet. Den andre måten å gjøre det på er å basere det på ny teknologi offshore. Sant? Hvor oljeselskapet når det i første rekke Equinor blir pålagt å framskaffe, framskynde de prosjektene som er nødvendige for den elektrifiseringen, særlig havvind, for å få det i gang. Da bruker man de finansielle skuldrene som i dag, som kun Equinor har akkurat nå,
til å bygge ny industri på skuldrene av den gamle, i stedet for å konkurrere med fastlands-Norge om den kraften som da sårt tiltrengt. Hvis vi skulle valgt en, altså ett industrispor i dag, så hadde det vært det. Og så ville jeg hatt mange andre også, men... Absolutt. Arild, du kommer vel til å sende, eller som aksjonær i Equinor, så kommer dere jo til å mene noe på neste års generalforsamling, og vil jeg tro. Hva ønsker dere at Equinor faktisk stemmer over? Hva vil ditt ønske være at Equinor faktisk hører på da? Det viktigste når dere ber om noe fra Equinor nå? Så vi, det jo fordelen med å være en relativt stor eier i et norsk selskap, at vi behøver ikke vente på generalforsamling for lov å si det vi skal si. Det har vi sagt flere ganger allerede. Og vi kommer med våre innspill, mye i tråd med det jeg har sagt. Vi ønsker en omstillingsplan som mye tydeligere kvantitativt også på scope 3 utslippene, altså utslippene ved forbrenning og bruk. Og er tydelig på det. Det sier vi til Equinor direkte når vi snakker med dem, og vi foretrekker at vi slipper å stemme mot selskapets anbefalinger når det kommer til generalforsamling. Nå skal det jo være legget ut for at dere i gang med en prosess med å lage neste plan, og vi har kommet med våre innspill og gjør det gjerne igjen. Martin, helt til slutt nå, for vi går over tida, ser jeg. Hva blir deres neste rapport om Equinor, tror du? Du, det vet jeg ikke, men det er som Marius sier, altså den omstillingsplanen som skal stemmes over på generalforsamlingen neste år, den kommer til å bli veldig viktig. Når den blir publisert, så tror jeg den blir plukket fra hverandre ned til minste detalj. Og så vil det bli diskusjoner om og press på å få den så sterk som mulig. Det jeg ganske sikker på. Hilde, til deg til slutt da. En ting, nå har vi jo snakket litt sånn generelt om utenlandssatsing og så videre, og så har vi jo ikke gått inn på de enkeltprosjektene der det kanskje er lokal motstand, ikke bare på grunn av klima, men også på grunn av natur. Har dere en alternativ plan B i forhold til å si at nå med den forskningen som finnes, den lokale motstanden, at vi ikke går for noen av disse utlandssatsingene? Vi har en strategi og ikke noen plan B. Og strategien vår, det er å omstille selskapet, det er å produsere med lavest mulig utslipp og gradvis øke investeringene i fornybart. Men enten vi gjør olje og gass eller fornybart, så må det være lønnsomt og gode prosjekter. Og det er det vi kommer til å se etter i porteføljen også fremover. Takk for det, Hilde. Tusen takk til panelet. Nå skal jeg ta på min WWF-hatt igjen, litt ut av moderatorrollen. For jeg kan ikke stå her og ikke mene noe om det jeg har hørt. Og det som helt sikkert er at vi fra WWF mener jo at Equinor gjør for lite i omstillingen. Vi mener også at mange av prosjektene som er nå foreslått, som en ser på og utforsker rundt om i verden, aldri burde skjedd. En ting er fra klimagassutslippssiden, men også ikke minst på grunn av naturverdiene. Og det skjer i områder der det kanskje ikke er så sterkt sivilsamfunn som det er her i Norge, når du får opp debatten for eksempel om Lofoten. Så vi i WWF og Greenpeace takker alle dere for å komme. Og vi kan helt sikkert, det vi kan love Hilde, er at vi kommer til å dukke opp på aksjonærforsamlingen neste år og fremme noen forslag. Og vi kommer til å fortsette å presse på, og vi har også en mer global kampanje sammen med andre organisasjoner, nettopp for å legge press på Equinor om å bli et bredt energiselskap og fase ut olje og gass. Så med det, tusen takk.